formiddag. Da begynner det å nærme seg jul etter hvert, og tradisjonen tro så skal Frelsesarmeen ha sin julekonsert, også i år med mange ulike artister. Ja, i år så har de fått Didrik Solli Tangen med på laget. Og han er høyaktuell, han, med en ny plate som han vil helt sikkert spille fra på konserten som holdes i Oslo Konserthus i dag. Vi har fått besøk av Didrik Solli Tangen og Andrew Hannevik, kommunikasjonssjef i Frelsesarmeen. God søndags formiddag til dere begge. Tusen takk. Og god første advent. Første søndag i advent. Du, i dag, Didrik, så skal du være med på Frelsesarmeens julekonsert. Hva slags forhold har du til Frelsesarmeen? Hva tenkte du når du ble spurt om å delta? Det er som oftest så er det ikke vanskelig å si nei. Nei, det er ikke vanskelig å si ja, mener jeg. Ja. Er du forresten et ja-menneske? Som regel et ja-menneske, jeg er det. Sånn at, mitt forhold til Frelsesarmeen er jo, alle forbinder jo det med denne bjella og suppekjøkkenet, ikke sant, som er karakteristikken. Så det er veldig fint å kunne hjelpe til, altså. Denne julekonserten, da, har du noe forhold til det fra før? Nei, det har jeg ikke. Altså, nå er det andre året som jeg, holdt jeg på å si, ikke feirer jul, men er her i desember. Og jeg har liksom aldri vært på Frelsesarmeens julekonsert før, så det ble jo gøy å være en del av det. Andrew, dere spurte Didrik Solli Tangen om å være med i år. Hvorfor var det viktig for dere å få med han? Vi har lyst til å lage en god julekonsert med gode artister og gode sang- og musikkrefter. Og da synes vi Didrik var et godt valg. En hyggelig og ung mann som synger godt, og som kan være med også og sette litt fokus på det vi holder på med nå i førjulstiden. Og Didrik Solli Tangen, du har gitt ut plate. Vi har fått låne den. Ja. Guilty Pleasures heter den, og det blir garantert sikkert smakebiter fra den plata på konserten i dag. Og før vi prater videre, så kan vi... Vi har en smakebit, vi også. Ja, vi har det. Låta heter Compass. When night is falling so hard upon you, and the world is hanging heavy on your heart, when your soul is stranded and you're barely standing, I will see you, hear you, reach you. I am standing by. And when you're lost and think no one can find you, I will remind
Dette er en av de sangene du skal synge i senere i dag. Så Stemmer blir det å høre der. Stemmer det. Men i forhold til jula, så du sa det at du har ikke vært så mye hjemme i de siste årene i jula. Hva slags forhold har du til jul? Jeg er nok veldig en sånn, altså, har godt forhold til jul da. Altså, jeg er veldig glad i jula, og juletida, og julemusikk, og julelukter. Altså alt som på en måte har med jula å gjøre da, som er veldig sånn, kommer fort i julestemning. Ja. Og synes det er med å kanskje ha med seg noen venner på et juleverst, eller bake julekaker og sånne ting, så jeg synes det er veldig ålreit. Og spesielt da den selve juledagen, kanskje, eller julaften da, hvor man liksom holder på det med julemiddag og tar en tur i kirken. Og da synger jo jeg da, i kirken på julaften, men... Ja, for jeg har vært inne på nettsiden din og sett på programmet ditt nå i desember, og det er ganske tettpakket. Du skal besøke mange steder, du skal synge i flere kirker fremover. Jula blir vel aldri helt den samme etter at du fikk det gjennombruddet som du har fått? Nei, det er klart at det gjør nok ikke det, men på en måte så kan jeg jo sitere Alexander og mange andre, som Alexander Rybak sa nå for litt siden, at jula er en tid for å gi. Og når man på en måte gjør det en gjør, når jeg driver med sang og musikk, så er det en fin måned å kunne gi tilbake til folket. Jula er en tid for å gi, Andrew. Inntektene fra den konserten som Didrik skal være med på i dag, hva går de til? Ja, altså julekonserten vi har i Konserthuset nå er jo egentlig bare starten på en måned full av aktiviteter og konserter, hvor vi er ute med julegrytene, hvor vi har utekonserter, og inntektene fra dette går til hjelpearbeid for vanskeligstilte i Norge. Det er når mange tar seg altså jula handler mye om god mat og pakker og være med våre nærmeste, men det er ikke alle som har det like bra. Det er noe dere ser veldig godt. Ja, det er mange som strever og sliter for å få endene til å møtes, og da er det klart at når jula kommer og det skal være noe ekstra, så blir det vanskelig å få det til å gå i hop. Og derfor ser vi at ganske mange kommer til oss og får hjelp med litt mat, med en sekk med ved, med noen varme vinterstøvler til et barn, som gjør at de også kan feire jul og ha hygge i familien og med venner. Og så er det selvfølgelig de som er alene, og der er det også en del julearrangementer rundt omkring i landet, både på julaften og andre dager som de kan være med på. Og Didrik, er det på en måte en litt sånn ære med det å ha blitt artist i det formatet du har blitt nå? At du blir spurt om å kunne bidra for eksempel da med julekonserten til Frelsesarmeen og faktisk virkelig bidra til noe godt? Selvfølgelig er det. Jeg føler det hver gang, uansett hvilken vedledighet man er med på, så er det noe med det at ja, nå får jeg lov til å bidra på et større plan, og som student da før så er det liksom ikke så mye penger du har å putte i bøssene eller gi, så det er veldig fint å på en måte kunne gi av seg selv, uten at det koster deg så veldig mye, men du vet at det hjelper mye, og det er fint. Men det å gi av seg selv, det går sikkert en grense der. Hvordan synes du på en måte det siste året har vært? Har du innimellom tenkt at dette ble litt mer slitsomt enn det jeg hadde tenkt? Altså, det har vært mye ut, det har jo det. Det har gått mye en vei med det å gi av seg selv, men jeg har en fin familie, støttende familie, en god bror som jeg bor sammen med, og en flott kjæreste, så det er noe med det å ha et godt apparat rundt seg som støtter deg, og da er alt mulig. Hvordan har det vært for deg å gi ut denne plata? Jo, utrolig spennende. Det har jo vært en prosess som jeg har fått lov til å være med på nå hele veien. Både helt fra det å samle inn låter og få låtskrivere til å faktisk skrive sanger til meg, og være med å skrive låter, og være med på innspillingsprosessen, og se hvordan alt dette er blitt til. Og nå til slutt sitte med et produkt i handa, et fysisk produkt, og faktisk ha noe å være stolt av. Da. Så det har vært kjempegøy å være med på. Er det skummelt at folk skal mene noe og høre på det, og sitte og virkelig lytte? Eller er det bare godt å gi? Både ja og nei, men fordi at man tenker jo at folk kan jo mene og si opp og ned om den CD-en, men det i det hele tatt at jeg har fått lov til å gi ut en CD, tenker jeg som at det er utrolig positivt. Og så får det heller være et minne som jeg kan ta med meg videre, om ikke
om ikke den popkarrieren går i skyene. Ja. Du tenker liksom at det her kan gå alle veier? Det kan gå alle veier, og jeg har en skole som venter på meg, og jeg har en klassisk musikkbit som jeg kanskje også som jeg står nærmest. Så nå har jeg fått lov til å leve ut den popdrømmen og fått lov til å gjøre det som jeg kanskje har drømt om som guttunge. Så jeg er veldig fornøyd. Du er fornøyd. Hektisk dag for dere i dag, for det er ikke bare én konsert dere skal ha. Neida, vi skal ha 2 konserter i Oslo Konserthus klokka 3 og klokka 7. Og hvis det er noen som har lyst til å høre Didrik og de andre, så tror jeg enda det er billetter å få tak i også. Så det gleder vi oss til, og det blir en fin start på desember måned. Dere må sikkert forte dere av gårde. Dere har vel sikkert lydprøver og mye som skal forberedes. Det er mye som skjer nå, vet du. Takk for at dere kom hit til oss. Tusen takk for at dere kom. Takk for oss.